Han er rett ned for deg, Stian. Til høyre. Jeg må ikke sånn. Woho! To stykker med AK. Rett under airdroppen. En på taket, en på taket. Vi må drepe de AK-gutta der. Vi gjør kanskje godt. Åh, de er sandwichet, de der AK-gutta. Hvem er det som pusher? Er det en av dere? Nei. Helvete, jeg går fram her da nå, til steiner. Jeg headshotet AK-fyren, men han er ikke død. Headshot deg med AK. Det er en AK-fyr. Han er rett mot deg. Jeg så en, så en. Headshotet han igjen. Jeg pusher AK-fyr, nei. Nei, jeg pusher det. Inn du, inn du, funn død. Han er funn død. Han er funn død. Det er en AK-fyr mellom de high external stone. Ja, vent, jeg så den. Hit han en gang. Han er mellom stonewall sammen. Er det AK? Ja. Make place, dude. Ja, han er her. Jeg har kjørt meg med semi. Jeg kjørte den på lang avstand. Han var langt vekk. Kanskje jeg blir med deg midt, bare bra riktig, altså. Nei, vi tar den, rett den. Han er full dead. Jeg poker de som er, de andre løper vekk. Det er en som løper til høyre der med basen. Han pusher høy. Har Akon, har Akon. Nice. Kjempe fyr, kjempe fyr. Tre hits. Jeg har tre hits på han. Han healer, han healer. Ok, spring. Jeg er midt, bare riktig. Han bor i den der svære basen. Han bøylet inn. Bøylet inn. Jeg får ikke rom AK etterpå, bøylet. Spring. Han står inne i døren. Vi har to AK og Metal Gear. Spring, sånn. Stian kan egentlig bare suppress litt. Skjøl litt mer på han, Stian. Halvar kom mer til høyre. Ja, du er et offerland nå, Stian. Han er skadet med noe jævla healer. Men de pusher. Løp, gutta. Løp. De pusher oss. Neida. Nei, jeg er ikke død. Men løp. Få cover. Løp med cover. Åh, fytta. Satan, så de pusher. Har du skuddet deg? Ja. Og løp. Det kan bli jævlig dårlig for meg, altså. Sikt etter cover. Jeg kommer til å dø, men jeg skal prøve å ta heaten. Ok, de får ikke takke meg. Jeg kommer til å dø, gutta. Nei, dette er trist. Ja, men det har ikke noe å si, Stian. Vi har to AK og fullt Metal Gear. Ja, greit. Jeg har en hesmasut og en semi-riffle, liksom. Jeg kunne faktisk ha luta litt mer fra han kroppen som jeg tok AK-en til, men jeg ville bare ikke ha risken på det. Jeg er nesten tom for AK. Da har jeg mest sannsynligvis død. Ja, de AK-sene er gull verdt.